Kjetil André Aamodt, Lasse Kjus. Nå har de endelig slått seg sammen til et nærmest uslåelig team. Gjennom 10 uker skal alpinlegendene utfordres av det ypperste av norske idrettsutøvere og kjendiser. I tøffe konkurranser som krever rå muskelkraft, kløkt og intelligens. 2 + 2. I hvert program skal det kjempes i 11 konkurranser om heder og ære, og i dag ligger det 500 000 kroner i form. Er det i det hele tatt noen som kan bekjempe disse olympiske heltene, og i så fall, hvem kan slå Aamodt og Kjus? Ta vel imot kveldens programleder, Henriette Brusgaard. Heder og ære på en annen måte enn det noen gang har gjort før i dette programmet. I tillegg så står det om en gedigen pengesum. Velkommen til Hvem kan slå Aamodt og Kjus? Det står nemlig om en 500 000 kroner for kveldens utfordrere. Men først til dem som slår de fleste i det meste. Kjetil André Aamodt og Lasse Kjus har vært profesjonelle idrettsutøvere siden de var 16 år gamle. Og det er en idrett som stiller enorme krav til motorikk, fysikk, konsentrasjon og utholdenhet. Kjetil André Aamodt er verdensmester og vinner foran Lasse Kjus. Tilsammen har disse gutta 39 enkeltseire og 3 sammenlagtseire i verdenscupen, i tillegg til medaljer i 5 forskjellige OL og et utall verdensmesterskap. Så etter noen år som idrettspensjonister er de fortsatt i sitt livsform, klare for kveldens utfordringer. Her er de, Kjetil André Aamodt og Lasse Kjus. Jeg tror det. Ja. Ok, har dere gjort noen tanker om hva slags utfordrere dere ønsker dere i kveld, eller? Vi ønsker noen som stort sett ikke kan noe om noe som helst, og ikke får til noe som helst. Ja. Det har vært helt perfekt i dag. Ja, vi skal se hva vi kan få til. For vi har nemlig fått tak i noen gutter som ikke er helt ukjente med slike konkurranser vi driver med her i Hvem kan slå Aamodt og Kjus. Bare se på dette her, folkens. I kveld er det Norges morsomste brødrepar, Bård og Vegard Ulvisåker, som skal utfordre Aamodt og Kjus. Ulvis-brødrene har i en årrekke underholdt det norske folk fra scenen, og er nå også blitt konger av TV-mediet med programmer som Ulvis møter veggen og Nordens herligste. Ja, noen som vil ha litt kaffe? Jeg tar gjerne det. Du tar litt kaffe. Og ikke minst, Hvem kan slå Ulvis? Et storslått underholdningsprogram der de på heroisk vis kjemper mot det norske folk i en rekke krevende øvelser og beviste at de kan takle de mest brutale fysiske og mentale påkjenninger. Dem tilbake i manesjen. Her er Bård og Vegard Ulvisåker, mine damer og herrer. Hjertelig velkommen hit. Tusen takk. Hvordan er det å være tilbake i manesjen? Det er så naturlig og deilig at det blir bare en ny dag på jobben. Blå t-skjorte! Det er jo noe nytt. Er det uvant? Ja, vi har aldri hatt blå t-skjorte før. Nei, og jeg har brukt den t-skjorten veldig mye siden forrige år. Så føler jeg at de blå... Gikk rundt og så sto Hvem kan slå Ulvis. Jeg synes det er veldig deilig å gå og handle i den skjorten, sånn, så er det veldig behagelig. Så er den litt lengre også, tror jeg, at den går litt langt ned på her. For jeg følte meg litt som en konfirmant. Men ellers er jo alt som før.
Dere var veldig fine i hvert fall. Takk. Det feil navn på plakatene. Ja, det ikke så godt å si hvem som faktisk er utfordrerne her i kveld når gamle helter skal ild mot sine arvtagere. Vi går løs på kveldens første øvelse. Ja, hvem av dere har mest erfaring med å hugge dere gjennom murvegger og bære gullbarer i høyt tempo? Jeg husker i alle fall, ja, det har vi ikke så mye erfaring med, det kan vi bare si. Det er jo de litt heldige. Men akkurat jeg kom hjem en dag fra skolen, så husker jeg min bror der var hogget ved, og så hadde et eller annet gått galt. Så kom det en øks flygende gjennom, altså borte med huset vårt, og sto nesten fast i veggen. Så det, liksom det med å bære store våpen og sånt, det tror jeg han får til. Og ha kontroll på det. Og ha kontroll og alt det, og oppføre seg idiotisk. Men ingen av dere har sittet inne? Nei, foran. Ikke forløpig. Ikke forløpig. Gutter, hva med dere? Er det lov til å slå etter hverandre med disse slengene? Ja, selvfølgelig. Det er det? Ja, ja, ja. Tror jeg tar det, hvis du er så aggressiv. Jeg har aldri brukt en slenge, tror jeg. Så... Flott å ta det! Jeg har lyst til å prøve. Så bra! Gi en stor applaus til Kjetil, mine damer og herrer! Dersom du har ranet en bank, bør denne øvelsen være ganske enkel og grei. Og til å forklare denne øvelsen nærmere, så har vi som vanlig med oss den legendariske kommentatorstjernen Gunnar Grimstad. I denne øvelsen blir en deltaker fra hvert lag utstyrt med en tung slegge. Utøverne skal ta med seg denne ut av studio og fram til hver sin massive betongvegg. De skal så hugge seg gjennom veggen så raskt som mulig. På den andre siden av veggen står det to kasser som også skal åpnes. I hver kasse ligger to lodd på 20 kilo hver, og den utøveren som først tar seg tilbake med disse, vinner øvelsen. Takk skal du ha. Da kan Vegard og Kjetil gjøre seg klare. Dere andre kan gå og sette dere i pausekroken. Lykke til. Klar, ferdig, gå. Og så er Kjetil og Vegard på full fart ut av studio med hver sin tunge slegge. Den veier ca. 15-20 kilo, denne sleggen. Den er for seg tung å dra med. Og så girer Kjetil ned og får et lite forsprang på Vegard. Det gjelder å komme først til her, tror jeg, og så skal vi se da hvor sterk denne veggen er. Første slaget gir ikke noe resultat i det hele tatt. Og vi ser her at Vegard har problemer. Det er ikke store kraften, og det må mange, mange slag til for å komme igjennom. Kjetil er mer dreist på slaget, og går vel for å lave et stort hull. Det prøver muligens Vegard på også. Men det blir litt fattig i forhold da, til artisten. Jeg er klar for det. Og det er tungt. Det er fryktelig tungt. Hør på pustingen til disse gutta nå. Og vi ser at Kjetil har fått et litt bedre hull. Nå skal hele denne plata vippes bort. Mer kraft, større frekvens. Vegard sliter mer. Prøver å få til et stort hull som han kan dra nytte av. Og nå går det langsomt for Kjetil også, ser vi. Men han er snart igjennom. Og dette er bildet fra baksiden som viser at vi vel snart har et gjennombrudd. Det er rene tunnelen dette her, tunnelarbeidet. Vegard sliter. Nå må du komme igjen, Vegard. Nå får Kjetil et stort forsprang på deg. Og nå er det gjennombrudd vel, er det ikke det da? Nå prøver jeg på en ny måte å dytte veggen ned. Her ser vi i baksiden. Å nei, du må slå litt til, Kjetil. Og så skal du altså gjennom dette hullet. Og nå er saken snart klar. Nå må du kunne komme igjennom. Ja, da kaster han slegga, og så går han igjennom. Ja, det er bra. Litt slangemenneske. Og så er slegga på nytt, og så skal du da slå i stykker denne kassa. Nok en kjempejobb. Og så må du få løfte slegga ordentlig opp. Mens Vegard sliter. Å, kom igjen da. Oi, det er tungt. Men der, han har gjennombrudd, Vegard også, og skal vel snart kunne komme igjennom. Men det er klar ledelse til Kjetil. Og håper jeg Kjetil har rasjonert litt med kreftene, og så tar Vegard løpefart, se om det hjelper. Nei, ikke spesielt. Og så har Kjetil fått tak i det ene loddet og kaster det gjennom åpningen. Så skal han ta det andre loddet, og det får han opp her, tungt. 20 kilo hver. Og Vegard er igjennom. Har han tatt litt inn på Kjetil, synes jeg. Og så skal han da bare åpne kassa, mens Kjetil skal løpe inn i studio. Og vi ser, dette er tungt, altså. Det er 40 kilo. Og legg merke til armene til Kjetil, og de blir lengre og lengre. Snart er disse loddene i knehøyde. Og Vegard sliter med å få åpnet kassa.
Og det går langsomt, men det blir det en sikker ledelse til Kjetil på vei inn mot studio. Så brekker Vegard kassa opp og skal vel etter hvert få ut blodden han også. Der kom begge de to opp vel, og Kjetil surfer inn i studio, og det blir en klar seier. Og nå er han sliten, nå tror jeg han skal ta seg 5 minutter på sofaen før han gir seg med dette her. Liten koldbøtte fra Vegard ut, og så er Vegard da i gang med å, ja, ikke løpe akkurat, men han småjogger inn i studio. Fortell! Hvordan var dette her? Jeg fikk sjokk på første slaget. Det var jo betong. Og så så jeg at jeg var ferdig etter 10 slag. Så så jeg at Vegard hadde hatt lite hakk i veggen. Bare. Så det er dette går veien allikevel. Der kommer han! Vegard, kom her. Var ikke det helt jævlig? Det var helt... Det var mulig til den greia der. Det var utrolig morsomt å sitte og se på. Ja, meg og Lasse synes det var helt topp. Ja, det var fantastisk bra øvelse. Altså, det var jo laminert. Det var lim imellom. Men kan du beskrive hva du tenkte da du begynte å slå? Nei, det kan vi ikke ha hånda. Jeg hadde tenkt liksom på forhånd at det... Ja, vi skal være lur. Vi skal løpe. Så skal jeg liksom bare overføre energien fra løpingen inn i veien som bare knuser. Bang! Så. Og det var så nedtur når han lagde sånn... Nei! Han er så liten og fin du var! Hei! Hei, Kjetil. Han røver seg altså til det første poenget, og stillingen er nå 1-0 til Aamodt og Kjus. Men vi skal dele ut mange poeng her i kveld. Og Gunnar, kan ikke du forklare poengsystemet så vi alle er helt på det rene med hvordan det fungerer? Ja, vi har fortsatt dette sinnrike poengsystemet som sørger for å holde på spenningen gjennom hele programmet. Den første øvelsen gir 1 poeng. Den andre 2 poeng, den tredje 3 poeng og så videre helt fram til øvelse 11 som gir hele 11 poeng. Det skal totalt deles ut 66 poeng, og det første laget som passerer 33 poeng har vunnet. Gunnar, og vi skal straks konkurrere om 2 nye poeng i øvelse nummer 2. Ja, her er det om å gjøre å være god til å telle, for her skal deltakerne komme fram til hvor mange bokstaver ulike ord har så fort som mulig. Og Bård og Vegard, hvem av dere er kjappest til å telle? Jeg kan ikke telle nå. Nei, normalt ville jeg kanskje sendt Vegard, men jeg tror jeg må ta det nå. Ja, nå må du ta det. Han ser ikke ut. Nei, han gjør ikke det. Og hvem av dere skal til pers? Kjetil, du har jo for vanen å tale quizene. Ja, det gjør vi motsatt, for nå begynner jeg på det fysiske. Nå er det han som holder quizene. Ja. Lykke til, Lasse. Hvertfall prøver jeg på den ene, men du må steppe inn senere, Kjetil. Lasse mot Bård, dere kan gå og sette dere. Vi tar turen til quizbordet. Som sagt, nå skal jeg altså lese ett og ett ord for dere, og så er det opp til dere å finne ut hvor mange bokstaver det ordet har. Mm. Og når dere tror dere vet svaret, så taster dere det inn på skjermen foran dere. Og det er den første til å taste inn tallet som får svaret. Mm. Og svarer du riktig, så får du poeng. Men svarer du feil, så går poenget til motstanderen. Ja. Og som vanlig så er det førstemann til 5 poeng. Her kommer første ord. Halebein. Lasse har svart først, og han har svart at halebein har 10 bokstaver. Oi, oi, oi. Det var mange. Det er dessverre feil. Det har 8 bokstaver, og poenget går til Bård. Synd, Lasse. Vi fortsetter. Her får dere neste ord. Fysioterapeut. Bård har svart først. Han svarte at fysioterapeut har 9 bokstaver. Nei. Er du helt forbannet? Det er dessverre feil. Jeg har 13 bokstaver, og poenget går til Lasse. Det betyr at stillingen nå er 1-1. Ja, ja. Litt treig start, men det er greit. Stillingen er 1-1, og vi fortsetter. Neste ord er mobiltelefoni. Mobiltelefoni.
Lasse har svart at mobiltelefoni har 11 bokstaver. Nei, det er for lite. Det er for lite, ja. Det er dessverre for lite, for mobiltelefoni har 13 bokstaver, og poenget går til Bård. Yes! Stillingen er 2-1 til Bård Ylvisåker. Neste ord er sykkel. Lasse har svart at sykkel har 6 bokstaver, og det er helt riktig! Ja! Lasse utligner. Stillingen er nå 2-2. Nå kan jeg reise hjem. Det er første gang jeg har svart riktig på denne, tror jeg. Det er faen meg jubileum, dette her. Gratulerer! Takk. Ok, neste ord er ambulanse. Lasse har svart at ambulanse har 9 bokstaver. Og svaret er 9, og det er helt riktig! Yes! Herlig! Lasse går opp i ledelsen. Stillingen er nå 3-2. Her får dere neste ord. Stiftemaskin. Bård har svart først, og han svarte at stiftemaskin har 12 bokstaver. Og det er helt riktig! Han utligner! Stillingen er nå 3-3. Her, gutter, får dere neste ord. Lykkelig. Jeg bare satser. Nei! Lasse svarte først, og han svarte at lykkelig har 9 bokstaver. Det er dessverre feil. Du har 8 bokstaver, og poenget går til Bård! Bård leder nå 4-3, så dette kan altså bli avgjørende. Her får dere neste ord. Fuskepels. Hæ? Fuskepels. Fuskepels. Ai, ai, ai. Bård har svart at fuskepels har 9 bokstaver. Ai, nei, nei. Var det feil, da? Og Bård, det er helt riktig! Og det betyr at Bård vinner quiz 2-5-3! Gratulerer! Det var godt. Ja. Hvordan synes du det var å være oppe på quizbordet igjen? Ja, altså, i stedet for å stå og slå på en vegg, altså, det er jo bare å telle bokstaver. Bård, han teller som han aldri har talt før, og det betyr at stillingen er 2-1 til Ylvis-brødrene. Nå skal vi til en real reaksjonstest i øvelse nummer 3. I reaksjonsveggen er det naturlig nok om å gjøre å reagere kjappest. Her vil det være lysende felt som man skal trykke på så fort som mulig. Straks man trykker på et felt, så lyser et annet. Og den som treffer flest felter på ett minutt, vinner denne øvelsen. Ja, gutter, hvem av dere er mest skjerpa? Jeg tror han sliter fremdeles med litt sånn her... Ja, vi trenger ikke å snakke om det. Jeg må ta det. Ja, rett og slett. Ok, og hvem av dere har best reaksjonsevne? Jeg tror Kjetil må hvile litt igjen, ja. Jeg vet bare igjen. Han fikk føle på den harde første oppgaven, så det var godt at du fikk den. Første og siste gang. Ja. Lasse og Bård, dere kan gå og sette dere. Yes. Og da har det seg sånn at vertskapet får alltid æren av å begynne. Ja. Så du kan bli med meg bort hit, mens Lasse, du kan gjøre deg klar. All right. Okay. Denne veggen. Ja, og Lasse ser ut til å være veldig klar. Det gjelder altså å se når det lyser, så skal du trykke inn den lysende knappen. Da vil det lyse på en ny knapp, Lasse, og så gjelder det å trykke inn den også, så fort som mulig, så mange som mulig i løpet av ett minutt. Klar? Ja. Ferdig? Ja. Godt. Og da er Lasse i gang. Kom igjen da, Lasse. Full fokus. Ned til venstre, Lasse. Den, ja. Har full oversikt. Reaksjonstiden er helt glimrende, og vi ser det er gått 15 sekunder, og han har 17 lys nede. Øverst, fint dette, Lasse. Øverst til høyre. Reaksjonstiden er glimrende. Halvveis tid godt. Venstre, ledet til venstre, Lasse. Det er bra midt på. Opp til venstre. Den tok du fint. Han kommer opp i 40 slukkete lys. Og det er 15 sekunder igjen. Vi ser nå at reaksjonstiden begynner å bli litt langsommere. Begynner vel å bli litt rødt. Svensken er ikke som den var. 55 går der.
Du fikk 59 treff på ett minutt, Lasse. Ja, hva synes du om din egen innsats? 59 treff. De her var jo all over the place. Jeg fant sleit med å finne alle sammen. Jeg tror det var fryktelig dårlig. Så det lover ikke bra. Ja, har du trua på at du klarer å slå dette her? Nei, det så ut som en febrilsk kamp. Og jeg tror ikke det blir bedre når man ikke har spenst. Nei. Så vi får se. Det blir spennende. Gå og gjør deg klar. Ja. Ja, da har Bård en klar oppgave. Han skal altså slå 59 slukkete lys. Ja, trenger du litt tid til å forberede deg? Ferdig. Ok. Klar. Ferdig. Gå. Og bergenseren er i gang. Ned til høyre, Bård. Ja, bra. Midt på. Og her går det fort. Jobber veldig kvikt og har grei oversikt. Bevegelig, jobber litt godt sideveis, ser vi, og tar både høy og lav. Fint, dette er tempo, tempo, tempo. Det er godt 15-16 sekunder, og Bård er oppe i 25, slukte lys allerede. Han har altså 59 da, som han må slå for å gå videre, for å slå Lasse. Tank spenst! Og det nå 25 sekunder igjen, og han er oppe snart i 40. Dette ser ut til å gå veien for Bård. Han er veldig fokusert og klapper ned det ene lyset etter andre. 15 sekunder igjen, og han er snart på høyde med Lasse. Og det er 10 sekunder igjen, og der er han litt. Der passerer han Lasse, og det er klart at det er Bård som kommer til å vinne den øvelsen. Men han fortsetter ut, han går tiden ut og vinner soleklart. 10 minutter! Ja, dere! Det var bra kjempa, må jeg si. Takk. Ja. Var det slitsomt? Ja, tydeligvis. Ja, var det mer slitsomt og mer vanskelig enn det du trodde? Ja, jeg merket ikke før jeg var ferdig. Åh, sykt tungt. Ja. Ja, men altså, 70 treff mot 59, mine damer og herrer. Ja, overlig. Veldig, veldig bra. Veldig bra. Bård, han trykker seg til 3 poeng, og stillingen er nå 5-1 til Ylvis-brødrene. Oi, oi, ja. Ja, ja, ja. Nå skal vi ta en liten reklampause, men vi er straks tilbake. Spenningen stiger, og utøverne møtes i grener de ikke helt har kontroll over. I dag er det Ylvis-brødrene som forsøker å slå alpinlegendene. Ølmot åpnet kraftig, men soleklar seier i pengebingen. Men Bård slo tilbake mot hus på kvissbordet. Fuskepels. Hæ? Fuskepels. Det er helt riktig! Bård fortsatte også poengsankingen og sikret enda en ny seier i reaksjonsveggen. Tilbake. Brødrene Bård og Vegard Ylvisåker er tilbake på gamle trakter og har tatt opp kampen mot sine etterfølgere her i Hvem kan slå om mot og tjus. Og det kan se ut som de er i sitt livsform, for etter 3 øvelser så leder de faktisk hele 5-1. Og nå så har vi, som dere ser, beveget oss ut, for vi skal til øvelse nummer 4. I denne øvelsen skal det klatres 8 meter rett opp, og det er ikke et hvilket som helst klatretårn de skal opp i. Kan ikke du forklare oss hvordan dette skal foregå, Gunnar? Jo da, det kan jeg innrette. I denne øvelsen skal en deltaker fra hvert lag plasseres i bunnen av hvert sitt 8 meter høye tårn, med vegger bare på 2 av de 4 sidene. De skal så spenne fram med beina og komme seg til toppen så fort som mulig, og den som ringer i bjella først vinner øvelsen. Ja, her gjelder det å være sterk i beina og fryktløs for høyder. Og gutter, hvem av dere skal til pers? Nei, altså, det med høyden går greit. Det skal gå greit. Altså. Her har vi fint lite å stille opp. Ja, vi har vel det.
Bare litt sånn på kondisen for tiden, har litt sånn halsbetennelse, så jeg tror rett og slett jeg må bare kjøre på med det, selv om jeg er jo helt ufunksjonell i armene mine. Ja. Nei, men, så, du... men jeg tror jeg tar deg, altså. Ja, men det er bra. Oh. Ok, hvem av dere skal klatre? Passer veldig bra for Kjetil. Du er bra med korte bein, den øvelsen her. Endelig en øvelse for meg. Kjetil mot Vegard, da kan du bare gå og gjøre dere klare. Lykke til. Takk. Bli med meg. Lykke til. Dette er en ganske vanskelig øvelse, og de må sikres på bauger og kanter, disse gutta, for i den øvelsen kan det fort bli dramatisk. Ja, Lasse, har du trua? Jeg tror hvis vi skal satse på noen øvelser i kveld, så tror jeg kanskje det er en av dem vi bør vinne. Ja, hvorfor det? Hvis vi skal være med i hele tatt. Ja, det er et par områder som jeg tror at vi skal slite med mot disse Ylvis-gutta i kveld. Så jeg tror at dette her er en sånn typisk fysisk øvelse som i utgangspunktet vi burde ta. Ja, Bård, hva tror du om Vegard her? Jeg tror ikke han har sjans i det hele tatt. Men jeg tror han vil prøve, og han er best av oss. Han har korte føtter, men likevel litt sånn blubb som setter seg til veggene. Ja. Så jeg er mer sånn høy og slank, så det har da ikke gått. Så det er rett mann, men på feil sted. Vi får se da. Gutter, er dere klare? Yes! Yes! Ok! Klar! Ferdig! Og Vegard er fryktelig rask i starten, ser vi. Og har faktisk fått en 20 centimeter på Kjetil som bommer litt der. Så gjelder det å presse ryggen mot veggen og beina mot veggen. Og så har Kjetil tatt igjen det forsømte og har fått en ledelse på Vegard i det. De begynner å nærme seg toppen. Det er enda noen meter igjen, og dette går veldig bra, ser det ut til, for Kjetil som ringer og vinner øvelsen. Dette ble en kort, spennende og heftig øvelse. Vi ser at Kjetil spinner litt på vei oppover, men han sikrer seieren med glimrende klatring på slutten. Hvordan gikk det med melkesyra? Det var ikke noe problem. Det var litt glatt. Jeg håper jeg ramlet en gang der. Ja. Men du fikk farta opp der? Ja, til hvert så gikk det fortere og fortere. Det var litt gøy. Det ser veldig gøy ut, akkurat det. Vegard, vi snakket om at du var ganske rask i starten der. Ja, og hva som skjedde? Nei, jeg var bare kvikk. En kvikk fyr. Ja. Men så er det jo klart at når du begynner å bruke musklene dine etter liksom... Ja, det er jo ett år siden sist jeg har brukt det meste rundt her, så... Ja. Jeg tar det jo litt på. Følte at Vegard var mer sånn kinaputt, og han var litt sånn rakett, sånn NASA, så liksom... Og han var liksom paff! Så stille. Vegard, en kinaputt. Men Kjetil, etter den øvelsen så rasker du med deg fire veldig viktige poeng. Det var viktig. Og det betyr at stillingen nå er 5-5. Oi! Yes. Ja da. Vi skal inn igjen, tilbake til quizbordet og øvelse nummer 5. Ja, i denne quizen så er deltakerne så heldige at de får se en del av mine private feriebilder, og så skal de svare på hvor jeg har vært. Ja, ja da. Og hvem av dere føler dere mest bereist? Det er sånn rundt omkring i verden, ish. Mm-hmm. Ish. Ja, hvis det har med noen ting utenfor akkurat der jeg bor i, så må jo Vegard ta det. Ok, dere to. Føler dere at dere har god greie på geografi, eller ble det mest alpinbakker og hotellrom? Bare hotellrom og alpinbakker, det kan vi. Men jeg vet ikke om du har vært der på dine ferier. Vi får se. Ta den du, Kjetil. Yes. Kjetil mot Vegard Ylvis-Håker. Ok. Nå kan dere gå og sette dere. Dere skal altså få se et bilde av meg på en kjent attraksjon. Og så snart dere tror dere vet hvilken attraksjon det er, så trykker dere på knappen. Okay. Og når dere har trykket på knappen, så har dere 5 sekunder på dere til å svare. Og svarer du riktig, så får du poeng. Men svarer du feil, så går poenget til motstanderen. Og det er førstemann til 5 poeng. Den er god. Dette blir greit. Okay. Good luck. Er dere klare? Yes. Yes. Hvor er jeg her? Kinesiske mur. Nei, men i... Det er helt riktig, og poenget går til Kjetil. Ja,
Du så hvor det var, men... Jeg tror det var photoshoppet, så det gjelder ikke. Photoshoppet? Hva er det du snakker om? Nei da. Var jo ikke photoshoppet det. Hvor er jeg her? Ja, Vegard? Taj Mahal! Det er helt korrekt! Taj Mahal i India, og det er helt likt. Stillingen er 1-1. Hvor er jeg her da, dere? Nordkapp. Det er helt riktig! Bra, Kjetil! 2-1 til Kjetil. Og her får dere neste bilde. Du, bare trykk, Vegard. Ja, Kjetil? Nei! Uff, dessverre. Påskeøyen! Det er helt riktig! Og poenget går til Vegard. Ja, men det... Stillingen er nå 2-2. Hva skjedde der, da? Jeg fikk jernteppet. Ja, men du visste det egentlig, og så bare... Nei, det vet jeg ikke, men altså, når han sa det, så ja, da gikk det opp en bjelle. Jeg skjønner. Ok, hvor er jeg her? Nei! Ja, Kjetil. Australia? Men hvilken attraksjon? Det er den store steinen Ayers Rock. Det er helt riktig! Og poenget går til Vegard. Stillingen er nå 3-2 til Vegard. Dette går bra, Vegard. Ja. Jeg skal slutte å være sånn og si det når han har tatt. Nei, det blir jo helt feil. Stakkars deg. Jeg må jo... Det er helt forfalt. Det er veldig hyggelig å lære litt, så jeg må fortsette med det. Bare trykk i tillegg! Mitt mål er å trykke før deg hver gang, så det... Ja. Det begynner å gå bra for meg, det. Ok. Hvor er jeg her? Faen, så vanskelig da! Er det påskeøya igjen, eller? Faen, altså. Stonehenge! Det er helt riktig, og poenget går til Ylvis-brødrene! Stillingen er nå 4-2 til Vegard. Ok, tar du denne, så vinner du altså denne quizzen. Hvor er jeg her? Ja, Vegard. Grand Canyon! Det er helt riktig, og det betyr at Vegard vinner denne quizzen. 5-2! Gratulerer. Ja, det gikk jo bra dette her. Jeg beklager, jeg var så arrogant, altså, men det var bare så fett. Vegard, han viser seg som en bereist kar og får med seg 5 poeng. Og stillingen er nå 10-5 til Ylvis-brødrene. Ja da! Ja da! Ja da! Vi går over til øvelse nummer 6. Øvelsen får en deltaker fra hvert lag hver sin rockering på 2 kilo. Og oppgaven er å gå 12 meter med rockeringen i fart, snu og gå tilbake igjen. Og du kan bare gå når rockeringen er i bevegelse. Og den første til å passere målstreken vinner heatet, og her er det best av 3 heat som gjelder. Og hvor mye erfaring har dere egentlig med rockering? Altså, skal jeg være helt ærlig, så har jeg vært assistent i et rockeringnummer i et varietéshow. Faktisk. Du har faktisk men assistenter, det er bare å sende inn rockeringen, så jeg vet ikke om det kan brukes til noe. Nei. Ja, har dere trent mye med rockering? Kjedel er jo en skaperocker, så han får den oppgaven her. Ok. Mm. Greit, da kan dere gå og sette dere ved pausebordet mens dere gjør dere klare. Det går det. Ta den opp og kjenne på den litt. Det er bare å kjenne. Oi! Må få følelsen. Veldig tung rockering, da. Ja, den er 2 kilo tung. Å, herregud. Dette er noe annet enn de som vi brukte i varietéshowet. Da er gutta i gang med oppvarmingen. Gjelder å ha god bevegelse i hofteleddet her, Kjetil. Nei. Dette ser jo veldig bra ut, da. Ok, da sier jeg klar, ferdig, gå! Ja, nå skal vi se. Hvem er best rocka her? Kjetil mister, samler opp igjen, og det er nok så jevnt nedover. Og så mister begge to, og så kommer Kjetil først i mål og vinner første heatet. Og nå vinner det første heatet. Dette er en veldig vanskelig øvelse, ser vi, og det er ingen av dem som har full kontroll. De mister ringen, men til slutt så er det da Kjetil som tar seieren i dette første heatet. Kjetil, hvis du vinner ett hit til nå, så har du vunnet denne øvelsen. Er det? Ja. Ok, klar, ferdig, gå!
Ringen er i bevegelse, og Vegard, nå må du vinne denne øvelsen. Det ser dårlig ut ved runding, for det er Kjetil som leder. Kommer nedover, så mister Kjetil ringen, og mister igjen. Og det er Vegard som er først over mål. Og det betyr at det er helt likt. Vi ser at det er fryktelig vanskelig å holde denne tunge ringen oppe, og begge mister jo ringen også, mens Vegard er først om mål og vinner dette heatet. Det står nå 1-1, og vi får det siste og avgjørende heatet. Den svei for toppidrettsutøveren. Klar, ferdig, rock! Da gjelder det. Kom igjen nå, og begge mister, ser vi. Kjetil runder elegant først og har en klar ledelse, så mister han igjen. Hvor blir Vegard av? Vegard er langt etter, og Kjetil tar øvelsen og vinner sammenlagt. Kjetil André, og han vinner denne øvelsen. Det der. Ja, gratulerer da, gutter. Dette her var viktig poeng. Det der får du ikke lov til å gjøre en gang til. Nei, var, du kan fort gå på en strekk. Like før jeg rullet inn i hulet. Hvis du kommer ut av senga i morgen, så har du flaks. Ja, men du fikk dreisen på rockringen. Du, jeg bare... Jeg dreit jo rocke en halvtime før start på siste. Så bare plukket han og bare mistet han. Det var noen ganger det, da. Men hvis jeg stod stille og reglene var innenfor, så... Takk jeg for de poengene. De trengte vi. Ja, vi gjorde det. Det var vel, vi kan vel si at det var vel ingen av oss som fikk skikkelig dreisen. Jeg synes det var veldig flott ut begge to, ja. Kjetil han rocker seg så stilfullt til 6 poeng, og det betyr at stillingen nå er 11-10 til Åmot og Kjus. Nå må dere stå på, gutter, hvis vi skal gjøre dette her. Og vi skal leke oss litt i øvelse nummer 7. Nå skal vi spille TV-spill, men ikke et hvilket som helst TV-spill. Dette er nemlig Kinect, som har en sensor som oppfatter deltakernes bevegelser. Det skal konkurreres i rafting, og hvert lag samarbeider om å få en gummiflåte fortest mulig nedover en elv, og samtidig samle poeng på veien. Og det laget som til slutt tar høyest poengsum, vinner øvelsen. Ja, hvor mye TV-spill blir det i en travel hverdag, gutter? Nei, vet ikke. Jeg tenker nå at de er liksom dobbelt så gamle som oss, så vi har sikkert fortrinn da. Vi er jo vokst opp inn i... De er noen rakkere på Telex, men det kan hende vi tar det her. Kjetil, du har jo storskjerm i kjelleren. Ja, den har jeg ikke brukt enda, så... Lasse er god på TV-spill, veldig god. Ja, dette blir spennende, men det er altså lag mot lag. Det er dere som skal begynne. Så da kan dere egentlig gjøre dere klare. Dere kan gå og sette dere i pausekrukken. Da er altså to mann klare ombord i båt på et flatt studiogulv. Får vi se da, hvordan dette går. Vi er klar. Ok, jump to start. 1, 2, begge mann opp, og langt opp ned i elva. Og så skal det altså kjøres litt slalom da til å begynne med. Det kan jo disse gutta. Så skal de være bortom en del av disse, eller så mange som mulig av disse punktene, ser vi. Og de har nå samlet 18 poeng så langt. Veldig bra passering. Og så over denne fjellklausen. De må dobbelt hoppe for å komme ned på baksiden. Hopper igjen. Og mer slalom. Det går veldig bra dette her. Og så er det et skikkelig hopp. Og de lander elegant og kommer ned. Men hvor i all verden ble det da Kjetil da? Hvor er den? Han hoppet av bord, men han må jo komme seg over tilbake. Hvis han skulle kunne være med å fullføre løpet. Veldig bra sideveisbevegelse, og vi tar nok et hopp. Og det går veldig bra. Nå er Kjetil tilbake ombord. Hvordan det har skjedd, det vet jeg ikke, men han er her i hvert fall. Og de samler flere poeng, disse gutta. Så går det litt med knas og flas, og de drar med seg det meste. Men hovedsaken er at de sanker poeng, og de har altså nå kommet opp i 47 poeng, og det er ganske bra. Så er det slalom. Nok en slalomport som skal forseres. Og så blir elva veldig smal, og vi ser at gutta jobber sidelengs veldig, veldig bra. Full koordinering. Vi tar de der.
så kjører de på en port. Porten flytter seg, og de gutta er fortsatt like hele. Må hoppe, dobbelthoppe, kjempesprang, tar med seg masse poeng på vei nedover, og lander elegant i elva. Og så tar de med seg litt treverk, da, litt brospenn og sånn, men det gjør ingenting, for båten er i elva, det er hovedsaken. Og de har sanket 80 poeng, og de passerer nok en port som de tar med seg. Og så er det litt gress i elva, det går bra. Og så må de passe opp for den der svære steinen, og det klarer de veldig bra. Kjempe opp, dobbelt opp igjen, og de sanker poeng på vei nedover. 82, og elva blir striere og striere, og det er masse poeng de fikk med seg. 88 poeng er det, og nå er de vel snart fornøyd, tenker jeg. De begynner å nærme seg mål, og der hopper vi på dobbelt opp, og de er i mål, og veldig fornøyd. Yes! Det var bra. Ja, Kjetil og Lasse får også en score på 90 poeng. Ja, 90 poeng, det høres jo veldig bra ut. 100 høres bedre ut, men 90 er jo ålreit. Ja, hva syns dere om deres egen innsats? Det var kanskje litt dumt at du forsvant der. Det ramlet ut av båten, var litt dumt, men jeg svømte fort, jeg kom opp igjen. Det er veldig vanskelig å si hva som er en bra score på det spillet, synes jeg. Men det var morsommere å gjøre dette her enn å rafte på ordentlig, eller hva synes dere? Jeg synes det, for jeg er veldig redd for vann og sånne ting. Så her var jeg trygt på et gulv, så det var artig. Så det var gøy? Jeg synes det. Ja, det er bra. Ok, 90 er altså scoren dere må slå. Ja, men vi må jo klare det. Men jeg var litt kjepphøy, synes jeg. Altså, jeg synes jo de gjorde en god jobb da. Så plutselig er jeg ikke så sikker på at vi skal ta denne hjem likevel, må jeg si. Jo! Det er du! Det er jo! Ja, det er du vist. Ja, det er du. Ja, men det er klart det. Klart det. Da er det bare å gå og gjøre seg klare. Yes! Takk for det. Lykke til, gutter. Takk, takk. Oi. Da er det altså en vel utført jobb da, fra Kjetil og Lasse. Får vi se hva disse lettbente bergenserne kan klare å få til. De er klare. Klar, ferdig, hopp! Og så kommer startoppet. Glemmer den gjort. Fin åpning. Så er det portene som skal passeres. Poeng sankes. Litt gressvekster ser vi i elva. Det går fint. Og de sanker poeng. Veldig, veldig bra åpning. 27 og nærmer seg 30 poeng. Tar med seg litt blomster og klarer akkurat å komme forbi bærevegger. Vi ser at elva smaler inn, og så er det fint å hoppe. Det gjelder å være ombord nå da. Ikke dette i vannet som en annen gjorde her i stad. Og dette går fint. Smal elv. Mere poeng. Suser nedover. Fine sideveisbevegelser. De skal altså slå 90 poeng, disse gutta. Og de er halvveis akkurat nå. Nok et hopp. Vi ser at de jobber fint. Dobbelt hopp igjen av disse gutta, og de suser nedover elven. Og de tar ikke med seg alt treverket som de andre gjorde. Ja, litt rammer forresten, men det går bra. Og så hopper de ned, lander støtt og sikkert i elva. Passerer portene. Ja, vi ser det går veldig, veldig bra. Ja, nylig. Ja, den porten forsvant veldig fort. Kjørte på, den trakk seg av gårde i porten. Og så er det smalt igjen. Og pass på nå, ikke på land for mye da. Dobbeltopper og kommer i elven igjen. Veldig bra kjørt. Og vi ser at de begynner å nærme seg 90 poeng. Nei. Her ser vi veldig, veldig bratt ut for stup og foss. Og de kommer veldig bra gjennom den og ned. Suser ned. Og hva sier poengssiffrene nå? De sier 85. Og tar med seg litt treverk. Ut da. Veldig, veldig bra. Runding i elva, og neste inn i fjellveggen. Hopper over og jobber elegant. Sanker masse poeng. Og de er altså på 103 poeng, og det betyr at de slår Lasse og Kjetil i støvlene. Men bergenserne fortsetter og skal vise hvor dominerende og hvor gode de egentlig er. Fantastisk kjørt av disse to gutta, som enda ikke er i mål. De begynner å nærme seg. 107 poeng, ser vi. Og de tar med seg litt mer poeng. Dobbeltopp, og det betyr at de er i mål. Og har vunnet helt suverent. Ja, jeg må henvende meg først til Åmot og Kjus og si hva tenker dere om dette? Vi nærmer oss 40. Uffa meg. Det holder. Ja. Nei, det er bare å ta seg hatten. De gutta der som er i tenårene, de er jo helt rå på det greiene. Jeg får ikke gjort noe med det. Men det, 40 is the new 30. Ja. Men, for en fysisk utfordring, da. Det er liksom ikke dataspill sånn som det var før. Jeg er utslitt. Men altså, du føler deg så dum. Altså, bare stå sånn for TV-kjæ. Å, ja! Det var veldig gøy, men midt inne så tenkte jeg, nå har vi dratt oss 100-0 ut. Ja, jeg også. Og så mistet jeg en av linsen min. Så kom det noen hidden combos der.
Og så tror jeg vi hadde god flaks. Ja, det var deilig å dra den i land. Ja. Deilig! Det tror jeg på. For oss. Det skulle dere kjent på. Bård og Vegard, de bruker altså søskenkjærligheten til å skaffe seg 7 poeng, og det betyr at stillingen nå 17-11 til Ylvis-brødrene. Så nå må dere jobbe på, gutter. Vi skal ta en ørliten pause herfra, men kommer straks tilbake. Vi ses snart. Helikopter. Båt. Konkurransen er helt åpen, og en 500 000 kroner står på spill. I dag er det brødreparet Bård og Vegard Ulvisåker fra Bergen som forsøker å slå alpinveteranene Aamodt og Kjus. Konkurransen har så langt vært knallhard, og begge parter har gitt alt i jakten på seier. Både motorikk, fysikk og mental styrke har blitt presset til det ytterste, og begge lagene har så langt høstet både seier og nederlag i kampen om hvem som skal vinne den ultimate seieren. Påske igjen! I kveld så er det Bård og Vegard Ylvisåker som har vendt tilbake for å slå sine arvtagere. Og foreløpig så har det vært en tett og jevn konkurranse, men Ylvis-gutta har dratt til og leder faktisk 17-11. Og nå skal det deles ut 8 poeng i øvelse nummer 8. I denne øvelsen, mine damer og herrer, så får en deltaker fra hvert lag hver sin kortstokk. I begge kortstokkene så mangler det samme kortet. Og målet med oppgaven er å finne ut hvilket kort som mangler. Og hvem av dere har mest greie på hva som befinner seg i en kortstokk? Jeg har en spesiell emne jeg bare klarer å fyre. Ja. Så jeg tenkte jeg skulle bruke den. Ja, ja. Men det lager jeg veldig godt. Vi sender Vegard og satser på at jeg klarer å fyre. Ja. Ok, og hva med dere? Hvor mye spiller dere kort? Vi spilte mye kort på laget, vi gjorde det mye poker på slutten. Lasse er, han er en liten tryllekunstner egentlig med kortstokken, så jeg tror kanskje Lasse, dette er en gren for han i dag. Ok, Lasse mot Vegard, Lasse. Oi! Spennende, da kan dere gå og sette dere. Her er altså deltakerne 2 identiske kortstokker, og de skal fram til hvilket kort som mangler, og den som ringer i bjella først får svare. Men svarer du da feil? Så vinner motstanderen øvelsen. Åh. Dere må holde kortstokken i hendene til enhver tid, og det er ikke lov å legge den ned på bordet. Mm-hmm. Ikke i munnen heller. Ikke i munnen. Er det forstått? Ingen steder. Ingen okay. steder. Bare i hendene. Bare i hendene. Ok. Klar. Ferdig. Gå. Det er ingen lett jobb å skulle holde greie på 52 kort når du etter hvert begynner å bli svett i fingrene. Lasse starter med å bla seg gjennom hele stokken. Vegard ser ut til å ha litt mer systematikk her. Hva gjør du av Vegard? Samler du farge eller samler du tall? Hva gjør du? Lasse, har du fotografisk hukommelse? Eller hva? Det virker som om det er 2 forskjellige systemer her. Vegard, systematisk. Lasse, litt mer sånn, la det skure fly. Flytt, får jeg se da, om de kommer etter hvert til noen løsning her. Der begynner å bli svett i fingrene. De skal altså holde kortene. Ikke lov til å slippe dem ut, og nå må vi snart begynne å få en avgjørelse her. Vi ser at det er full fokus. Lasse begynner å grine litt på nesa. Rynker brynene. Har han funnet kortet? Tror han at han funnet kortet? Hva sier Vegard? Han sorterer og sorterer veldig nå. Og vi begynner å nærme oss. Kan vi se på Vegard om han tror han har funnet det rette kortet da? Kom, nå er det rett før Lasse gjør et eller annet. Du må passe deg. Du må ikke ta feil her, fordi at tar du feil så går seieren til motstanderen. Vegard plukker og plukker, og er nær en løsning, tror jeg. Stokker de siste kortene. En siste runde. Kom igjen nå, Vegard. Og Lasse henger litt etter. Hvem skjer, og hvem tar? Da. Der skjer det. Oi. Vegard slår først. Vegard Ylvisåker. Fy flate. Kløver 5. Tror du var hjertetid, ja. Vis meg kløver 5 nå. Så fall er du litt fet. Ja, se. Hjertetid er nære. Ah. Kløver 5. Nei! Fuck! Det har seg sånn at du dessverre svarte feil. Det var hjerter 8, og det betyr at Lasse Kjus vinner denne øvelsen! Yes!
alt og stikker av med 8 etterlengtede poeng. Og det betyr at Åmot og Kjus går opp i ledelsen med 19-17. Vi skal til øvelse nummer 9. Ja, her skal det altså dreie seg om filmmusikk. Og hvem av dere tror at dere vil gjøre det skarpest her? Altså, de gutta er musikere. Her sliter vi i utgangspunktet. Så er det i hvert fall ingen fordel å sende meg inn i. Så da må du trå til igjen, Kjetil. Jeg har vært på filmgreier før her, så jeg får prøve igjen da. Ja, ok. Og hvem av dere vil gjøre det skarpest? Det er litt sånn hip som happ. Jeg tror det blir min tur når Vegard nå er sikkert helt syket ut. Jeg tror det er lurt å dinge fort, det er bra. Dinge fort og satse på lykken. Du gir et forsøk. Ja da, for alle. Det er bra. Da går vi til quizbordet. Dere kan gå og sette dere. Lykke til. Så hører musikk fra kjente filmer, og så fort dere vet, eller dere tror dere vet hvilken film det er snakk om, så trykker dere på knappen, og da har dere 5 sekunder på dere til å svare. Som vanlig er det sånn at svarer du riktig, så får du poeng, men svarer du feil, så går poenget til motstanderen. Og det er førstemann til 5 poeng. Skulle bare mangle. Ok, her får dere første musikksnutt. Kjetil? Da er Mission Impossible! Det er helt riktig. Det var Mission Impossible, og poeng for Kjetil! Vi fortsetter. Her er neste filmmusikksnutt. The bad, the good, the bad and the ugly. Det er helt riktig! 2-0 til Kjetil! Vi fortsetter. Kjetil? Rocky! Det er helt korrekt! Må du trykke da! Det var Rocky 3, men vi godtar Rocky. Og 3 poeng til Kjetil og Matt. Bare kjør på. Takk skal du ha. Kløver 5. Her får dere neste filmmusikksnutt. Life of Brian. Det er helt korrekt! Og det står 3-1 til Kjetil. Det var etterlengtet. Å, herregud, hvis jeg hadde bommet på den. Ok, vi fortsetter. Her er neste filmsnutt. Den rosa panteren. Det er helt korrekt! Ja! Ja! Det står nå 3-2 til Kjetil. Åh, var det én tone? Ja, det var bra. Det var en viktig. Her får dere neste musikksnutt. Døden på Osloas. Ja! Det er riktig! Vi ruller videre. Ja, ja. Jeg kan sangen. King Kong? Der hadde du flaks. Ok, dette her kan bli avgjørende. Her får dere neste musikksnutt. Deliverance. Det er helt riktig! Piknik med døden! Piknik med døden heter den filmen på norsk. Og det betyr at Bård Ylvesøker vinner quizzen 5-3! Ok, Kjetil André Aamodt, hva tenkte du nå? Jeg hadde ventet meg litt mer kommersielt, ja. Det begynte kommersielt, og det var bra for meg, og så ble det jo veldig sært. Ja. Akkurat som Ylvis-gutta er jo litt sære. De liker det sære. De gjør jo det. Pink Panther og sånn liker de. Bård, han briljerer seg til 9 poeng, og nærmer seg faretruende muligheten til å vinne en 500 000 kroner. Tenker ikke vi på. Stillingen er nemlig 26-19 til Ylvis-brødrene. Vi skal videre til øvelse nummer 10, og den kan bli avgjørende. Hundre kameraer fordelt på sykehus over hele Storbritannia følger pasienter, pårørende og helsepersonell gjennom 24 timer.
I løpet av bare dette ene døgnet vil 1,5 millioner mennesker få behandling. 1500 vil dø. Og 2000 blir født. På liv og død UK starter tirsdag 20.30 på TV Norge. Kjente spiller fire på rad, bare i en litt større versjon. Begge deltakere fra hvert lag skal delta her. Og den ene står oppe i høyden og slipper brikkene, mens lagkameraten står nede på gulvet og holder oversikten. Lagen har 15 sekunder på seg til å slippe en brikke. Det laget som først får fire på rad, vinner øvelsen. Dersom brødrene Ylvisåker vinner denne, tar de også seieren i hele konkurransen. Så dette her, det er veldig, veldig spennende. Her kan det altså stå om 500 000 kroner. Hvor ofte har dere spilt fire på rad om 500 000 kroner? Det blir sjeldnere og sjeldnere nå, vet du. Sånn som man drev med i ungdom. Og dere da? Dere kan ryke på et tap her, og det hadde jo ikke vært noe særlig. Nei, men det gjør vi ikke. Vi er gode på fire på rad. Ja. Alpint og fire på rad, det er de to tingene vi har drevet med. Da kan begge lag gå og gjøre seg klare. Gi dem en stor applaus, mine damer og herrer. Skal vi opp, da? Ja, vi får gå opp, da. Da er det sånn at det røde laget skal få lov å begynne. Kjetil, du skal slippe den første brikken. Ja. Klar, ferdig, gå! Lasse, hvor vil du ha den? Ja. Kjører i midten? Ja. Dang. Ja, da legger vi en til venstre her. Her? Ja. Den får. Da legger vi en opp på den blå. Vi legger en opp på den røde. Der? Ja. Vi legger en... Hvilken rad? Der, Kjetil. Er det denne raden? Ja. Vi legger en her. Her? Ja. Da legger vi en her, Kjetil. Midten. Vi legger en her. Vi legger en oppå der, Kjetil. Oppå den? Ja. Er dette riktig? Ja. Ti sekunder igjen. Ni. Husk at dere taper øvelsen hvis dere ikke slipper. Ja. To sekunder igjen. Åja, faen! Oppå her, Kjetil. Nei! Her? Ja, ja. Nei, du må bare legge her. Må legge her, ja. Legger jeg oppå midten her, Kjetil. Du tar den, ja. Den gamle, ja. 12. Si henne skal ha en først, altså sånn safe. 8. Safe, sier du. 5, 4. Ikke legge den der. Nei. Helt i hjørnet. Du må gi meg en først. Ja, jeg vet det, men jeg... Der er Kjetil. Hei. Ja. Altså, safe er her. Safe her. Ja. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ja! Her, Kjetil. Hva? Her? Ja. Nei. Ja! Stillingen er nå 29-26 til Åmot og Kjus. Og vi går videre til siste og avgjørende øvelse. Her får en deltaker fra hvert lag en kasse full av leketøy. Og alle disse lekene er små transportmidler. Øvelsen går da ut på at man i blinde skal gjette seg fram til hvilke transportmidler det er. Og den som har flest riktige på 1,5 minutt, vinner øvelsen. Og denne øvelsen avgjør som sagt hele konkurransen, og det er mye prestisje å finne ut om det er fjorårets eller årets verter som tar seieren her i kveld. Ja. Nok en gang skal dere da kjempe om 500 000 kroner.
Hvem tar denne øvelsen? Jeg tror vel ikke vi skal gi Mr. Safe flere oppgaver i kveld. Skal du det? Så jeg tror kanskje jeg går og setter meg i en god stol. Det blir Mr. Unsafe. Mr. Unsafe kjører hardt og betalt inn i kassen. Yes, Mr. Unsafe her altså. Hvem tar øvelsen her? Det er, jeg viste meg som en relativt dårlig en på blindetest i forrige gang. Jeg greide ikke kaviar engang. Så da slipper vi løs kjedel på den her. Da kan dere andre gå og sette dere. Da skal begge to få på seg et par briller. Nettopp. Vær så god. Vær så god. Takk, takk. Og for at du ikke skal høre hva vi driver med, for det er Kjetil som skal starte, så skal du få på deg disse øreklokkene. Nettopp. Kos deg. Er det soothing natural music? Nei, det var det ikke. Skal jeg bare følge han tilbake hit, ja? Sånn, så kan du stå der. Ok, Kjetil. Følg meg. Du har altså halvannet minutt på deg. Den er god. Klar? Ja. Ferdig. Gå! En bil. En båt. Oi. En gravemaskin, eller ja. En graver. En racerbil. Ubåt. En tanks. Et tog. Du har 45 sekunder igjen. En motorsykkel. Gravemaskin. 30 sekunder igjen, Kjetil. Helikopter. Tanks, altså ikke tanks, men tungtransport, trailer. En kjerre. Ja, det er kjerre det også, det er hele en vogn. Og der er tiden ute! Hest. Det betyr, Kjetil, at du fikk 10 av 13 mulige. Men det er veldig bra. Ok. Yep. Klar, ferdig, gå! Traktor! Ødelagt. Hva? Det er en kranvogn. Helikopter. Semitrailer. Gravemaskin. Fuck! Motorsykkel. Racerbil. Båt. Speedboat. Tog, lokomotiv. Nei, ja, jeg sier lokomotiv. Ta deg tid! Ja, ok. Du har 45 sekunder igjen. Dette er en Boeing 777-707 fly. En bil. Traktor. Semitrailer. Pass. Hva? Hest! Konsentrer deg nå! Barnevogn. Barnbil. Stigebil. Skateboard. Det er tomt nå. Seilbrett. En jeep. Tiden er ute! Thank you.
Brødrene Ylvisåker de slår Aamodt og Kjus og vinner kveldens konkurranse med 37-29! Og det betyr at de tar med seg premiepotten på en halv million kroner! Gratulerer! Takk skal du ha! Tusen takk for en fantastisk innsats! Dette har vært utrolig moro! Og tusen takk for at dere så på oss! Vi ses igjen til samme tid neste uke i den store sesongfinalen! Ha det bra!